Takk. Palestinske kvinner bærer hovedbyrden av tiår med israelsk okkupasjon. Samtidig blir kvinner nektet likeverd i et svært diskriminerende og mannsdominert samfunn. Det er på høy tid at myndighetene sørger for å få en slutt på de omfattende overgrepene som kvinner utsettes for hver eneste dag. Dette skrev Amnesty International i en rapport i 2005. Siden den gang har alt bare blitt verre. Denne konserten er en solidaritetskonsert for Gaza og en innsamlingsaksjon, blant annet til et proteseverksted. Men det er 8. mars i dag, den internasjonale kvinnedagen. Og jeg vil derfor snakke om hva langvarig okkupasjon, krig og konflikt får for følger for kvinner. I år 2000 var jeg på besøk i Gaza, Ramallah og Nablus for å danne nettverk med palestinske kvinneorganisasjoner. Før vi dro hadde vi lest om en kvinnegruppe som jobbet med æresdrap i de palestinske områdene, et utbredt problem i deler av samfunnet. Kvinnegruppas arbeid fikk en brå slutt da israelske medier skrev med krigstyper at her kan dere se hva de barbariske araberne gjør med sine kvinner. Slik gjøres dissidenter til kvislinger, og menneskerettighetsarbeid blir umulig. Vi ser det samme både i Palestina og i Israel. På den turen fikk jeg møte kvinner i flyktningeleire i Gaza. I ett hjem traff jeg en kvinne som levde med en voldelig mann, syk av tortur i israelske fengsler. Torturen kunne for øvrig like gjerne vært utført i et palestinsk. Kvinnen fortalte at mannen hennes også forgrep seg seksuelt på minstedatteren, som var psykisk utviklingshemma. På et barnehjem møtte vi tre foreldreløse gutter. Faren var fengslet for drap på guttenes mor. Politiet trodde foreløpig ikke på hans forklaring om at drapet var et æresdrap som en konsekvens av kvinnens utroskap. Hvis han ble trodd på sin forklaring, ville han slippe fri. I et slags hjem, en toroms leilighet uten tak, møtte vi en kvinne på 32 år, like gammel som jeg er nå. Hun var gravid med sitt 12. barn. Tolken vår kunne fortelle at hennes mor hadde født 16 unger, 8 av dem døde. Det å få mange barn er både et resultat av manglende tilgang til prevensjon, manglende rett til å bestemme over egen kropp, høy barnedødelighet og fravær av et velferdssystem som kan sikre deg når du blir gammel. Barn, og særlig sønner, blir nødvendig for å overleve i alderdommen. Fattigdommens konsekvenser er også sterkt kjønna. I Gaza er fattigdommen verre enn noen gang. I fjor, for nøyaktig ett år siden, var jeg i Palestina igjen. Denne gangen i Ramallah og Jerusalem. Jeg var invitert for å holde en tale og en appell på kvinnedagen i forbindelse med visninga av et dukkehjem på arabisk. I teatret var det fullt av kvinner, og de kom særlig fra landlige områder. Alle som en bar hijab. Stakkarslige var de imidlertid ikke, men sterke og tydelige. Vær så snill, ikke glem oss, sa de. Ikke tro at vi er terrorister, selv om vi bærer hijab. Ingen ville snakke om kvinners rettigheter. De ville bare snakke om okkupasjonen. For disse kvinnene ville det være stort å se dere her i dag. Senere møtte jeg bykvinner i trange jeans og vin i glasset. Sjokket ble stort da jeg forsto at de hadde stemt på Hamas. Ikke fordi de lengta etter et strengt religiøst regime, men fordi korrupsjonen og udugeligheten til mennene i Fatah var et stort problem. Nå ser vi hvordan krigen mot Gazas befolkning, som for øvrig har en snittalder på litt over 17 år, fører til økt oppslutning om Hamas. Hva vil dette få å si for kvinnene? Amnestys rapport fra 2005 het «Israel-Palestina. Kvinner bak doble murer». Under overskriften «Kvinner bærer hovedbyrden» dokumenterer de hvordan den økende voldsspiralen, restriksjonene på bevegelsesfriheten som israelerne pålegger de palestinske innbyggerne i de okkuperte områdene, den omfattende diskrimineringen i det palestinske samfunn, samt vold i nære relasjoner, ødelegger palestinske kvinners liv og helse. Amnesty skriver
Omfattende restriksjoner har ført til en fattigdom, en arbeidsløshet og helseproblemer uten sidestykke for hele den palestinske befolkningen. Begrensninger på bevegelsesfriheten, forsinket eller nektet adgang ved sjekkpunkter, blokader og portforbud har forårsaket store problemer for kvinner som trenger medisinsk behandling og har i enkelte tilfeller resultert i dødsfall. Jeg kravlet bak en sementblokk ved veisperringen for å finne litt beskyttelse. Jeg fødte mitt barn der, i støvet, som et dyr. Jeg tok barnet i mine armer, og hun beveget seg litt, men hun døde etter noen få minutter. Dette fortalte Rola Ashtia til Amnesty Internationals etterforskere. Vi vet at kvinners sosiale og økonomiske rettigheter undergraves som en følge av krig og okkupasjon. Husødeleggelser og tvangsforflytninger har særlig store konsekvenser for kvinners liv, og kvinnene blir spesielt hardt rammet av konflikter som ofte utvikler seg i familien når hjem og arbeid forsvinner. Militarisering av konflikten, en presset sikkerhetssituasjon og forverring av den økonomiske situasjonen har styrket den allerede eksisterende diskrimineringen av palestinske kvinner, skrev Amnesty i 2005. I tillegg har det ført til at det blitt vanskeligere å snakke om vold i nære relasjoner og æresdrap. Vi kan bare tenke oss hvordan situasjonen i dag. På kvinnedagen 8. mars vil jeg minne om at solidaritet med palestinerne ikke må bli en kjønnsblind sak. Bestemmelser om milde straffer for såkalte æresdrap eller straffefrihet for en voldtektsforbryter dersom han gifter seg med sitt offer må ikke få fortsette, eller unnskyldes under henvisning til okkupasjonen. På den annen side må blokaden i Gaza opphøre, og palestinerne må få mulighet til arbeid. Israel må sikre gravide kvinner og andre som har behov for medisinsk behandling umiddelbar adgang til nødvendige helsetjenester. Og Israel må stanse ødeleggelsen av palestinske boliger og eiendom. En rettferdig og fredelig fremtid for Palestina krever at kvinner får økt innflytelse i det palestinske samfunnet. Politisk organisering av kvinner og økt bevissthet om kvinners rettigheter er nødvendig for å få det til. Takk til arrangørene som har tatt dette initiativet. Takk til dere som har stilt opp. Ikke glem at muren, okkupasjonen og unnfallenheten som vises fra vestens side har en særlig slagside mot kvinner og mot barn. La oss vie kvinner og barn i Gaza og i Palestina ekstra oppmerksomhet. Gratulerer med dagen.